Hei til YouTube, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er tirsdag. Det er Surviving Games tirsdag faktisk. Og yes, det er altså The Rosa vi spiller på, den mappen vi spiller på. Og vi skal hoppe til midten, og så skal vi gå vår normale rute, som er selvfølgelig til biblioteket, eller til der hvor all tjenester er plassert. Ok, yes, så det var en litt dårlig start, men ja, nå må vi bare finne veien her. Vi skal bortover hit, faktisk, og få litt bedre loot, for nå har vi bare en leggings. Vi har en chain leggings, så skal vi se om det er... Vi kan ikke klatre opp her en plass. Nei, kan ikke. Kommer jeg? Ja, der, ja. Da får vi bra forsprang. Vi skal opp hit, og så skal vi ta kiste her, hvor vi finner... Kult! Vi finner en chain chestplate allerede. Det er virkelig bra nyheter. Men uansett, nå skal vi inn på det. Hvordan har du det i dag? Det er tirsdag. Det er snart halvveis en uke her nå. For meg så har det gått kjempefort, for at jeg har kun tentamen av uka her. Det er veldig mye jobbing på skolen, og... Ja, det er veldig hardt jobbing, selvfølgelig. Og så er det selvfølgelig veldig hardt jobbing med YouTube. Så jeg har egentlig delvis fritid, og delvis ikke fritid. Så vi skal ta på oss armoveret som vi får utdelt her nå. Og så fikk vi fått steinsverd, og det er vi superfornøyd med. Og så skal vi se... Oi, den må vi ikke tatt inn i. Og der finner vi godsakeren. Iron. Det er flott. Ok, vi har jo egentlig nok utstyr til å gå og fight dem allerede. Så jeg tenker vi skal begynne å søke etter folk akkurat nå. Siden at vi har så bra gear, og da er det på tida til å hunt down som enemies. Beklager, Paul eller hva den heter, men jeg vil ikke time. Vi kan være litt fra hverandre. Men da kommer jeg etterpå, vet du. Det går ikke, vet du. Der ja, gjør det der du. Flott. For da kan jeg stå her og skyte med arrows. Tusen takk, da fikk jeg den. Easy peasy. Tre diamanter! Tre diamanter! Sinnssykt! Ok, vi må ha plass til pilene her. Vi må få plass til pilene. Yes! Ok. Vi har tre diamanter. Har vi sticks? Vi har sticks. Jackpot! Jackpot! Der! Nå er det gjort. Nå er folkene ille ut, for nå har vi... Jeg har muligheten i alle fall til å få beste gearet på spillet nå, for nå har vi tre diamanter, vi har litt minion, og det vil da si at vi kan lage oss et diamantsverd, noe som er megabra i Surviving Games. Får vi bare se om det ikke er noen som følger etter oss, for det har da vært litt trist om det har gjort noen. Om det er noen som har følt etter oss, for da har det vært ille ut hvis det er sånn du craftet. Så jeg ser at det er ingen i spawn, det er et veldig godt tegn, for da kan det... I alle fall prøv at ingen dreper meg. Nå må jeg være kjapp også. Ok, craftet, og der har vi The Killer's Sword. Vi har diamantsverdet. Så vi trenger å få litt mer plass i inventoryet vårt her nå, så vi må gå faktisk på en veldig trygg plass, og så må vi legge tingene vi ikke trenger her. Ok, så vi trenger ikke det her. Vi trenger bootsa. De kan være til stor hjelp, men resten av sverd og diverse saker, det trenger vi ikke. Sist trenger vi ikke, ironing trenger vi ikke, ikke bue, og så gjenstår det bare maten pluss sånn her, og så er det faktisk å ha tre kaker også, vi kan putte her. Men det kunne vært greit om vi kunne hatt en her, så har vi den øverste siden her nå, og den der, og så skal vi ta med oss de her mineralene og en pinne. Så vi ikke, i alle fall, klarer å dø. Ok, så her ser jeg to stykker. De tror jeg fighter. Det er YOLOBOY15, som sikkert går veldig YOLO. Skal prøve å ta oss. Og, nei du. Vi må ikke vise hans sverde, for da kan det at han kjente blir den første som skal gå etter meg nå. Så vi må ikke ta med hans sverde. Og det er ikke noe bedre til meg. Nei, vi har bare noen poteter her som jeg gjerne vil ha. Takk for dem. Noe baked potato. Bakt potet. Det er veldig bra. Her har fat meat. Fat knife. Og han der ser ut som har aktivert noe killer eller noe sånt, så det sånn. Han bare plutselig slår meg. Men uansett, takk. Vi takker for pilene. Takk for pilene. Kjem etter meg nå, så skal jeg prøve å få en blindstil her nå. Ok. Så skal jeg prøve å få en sånn der ut, sånn sett. Men vi skal prøve å få han på fyr, for jeg tror kanskje han her er en veldig god fyr.
Med tanke på at den har det her veldig greit. Så selvfølgelig så nå visste vi jo sverdet. Og da er det egentlig ganske gilt ut med oss. Greit. Så han får ta ut Simen, det går helt fint, det får han bare gjøre. Det går helt fint. Ok, så nå er det egentlig en lopsos. Vi får et slag på han. Og han får ikke et slag på oss, det er veldig bra. Han får bare med fishing rod. Og der, skal vi prøve å ta han. Kom igjen. Han fikk laveback akkurat når han skal skyte den. Ok, fat knife. Da gikk det tom for pila. Det var trist, for nå klarer jeg ikke å slå den lenger. Og vi må i alle fall prøve å klare å få han til oss. Der fikk vi critical, det er bra, men han får fortsatt de slagene her altså. Og nå tror jeg, ja, vi vant, og nesten med fullt liv. Jesus, nå skriver han really her i chatten nå. Beklager, men du som ikke angrep meg, så da måtte jeg ta deg dessverre. Men sånn går det. Når du angriper meg, da må jeg angre tilbake, vet du. Jeg må forsvare meg selv som person, som menneske. Litt ansvarsinstinkt. Så jeg skjønner ikke hvorfor jeg får sånn enchanted crystals. Jeg aner ikke hva jeg skal gjøre, men. Ok, nei, men uansett, jeg vil si tusen hjertelig takk for å se opp videoen her. Du får klikk på tommeltoppen, den er under videoen. Klikk på den akkurat nå, det tar 2 sekunder. Du får gjøre det akkurat nå. Du får kommentere, jeg er åpen for kritikk. Jeg synes det er veldig hyggelig at dere kommenterer hva som er positivt og hva som er negativt. Og selvfølgelig gjør det ordentlig. Du får abonner, og men du, vi snakkes i morgen med en ny video. Ha det bra.